Brødre, vår rett og vårt blod har i alle tider blitt møtt med motstand. Skulder mot skulder har vi kjempet og blødd for hverandre. Men hva har skjedd? Torstein, vi drar nå. Noen har forrått oss. Vi som drikker tvimenning. Servel, du har sviktet. Kom inn. Vent! Servel er en av oss. Det har alltid vært. Vis at du har tro mot kongen. Gjør det, Torstein. Og få kong sønnen vekk herfra. Skal det hogges ned for fotet? Dere skal få se! De som sviker oss, har i vente! Vi skal høyne! Vakner!